senga der. Det er hjemme, mamma, den du trodde jeg lå der. Nå ble jeg så lurt. Du kan ikke alltid spinere på meg. Da trodde du at jeg lå og sa, altså. Ok. God morgen, folkens. Ny dag, nye muligheter, og ny tentamen. Ok, men... Jeg er veldig trøtt, for jeg jobbet hardt med YouTube i går. Prøvde å laste opp to videoer, så... hvis du ikke har sett gårsdagens vlog, så burde du se den, for den ble ganske bra, og så burde du se den videoen med Trine. Smash! Neida, jo... Ok, uansett. La oss få den dagen her i gang. Gotcha! Gotcha, bitch! Ok, det blir som en helvete, så jeg vet ikke om du hører meg så veldig godt, men nå er klokken 10:55, tror jeg. Klokken er 10:55, og siste gang dere så meg, så hadde jeg ikke hatt en tamen enda, men nå er jeg ferdig. Jeg blir ferdig ganske tidlig, fordi at det er engelsk, jeg skriver så utrolig fort når jeg er på engelsk, i forhold til nynorsk matte og alt det der. Så nå er det deilig å være ferdig, nå skal jeg hjem, slappe av. Snart ferie, folkens, snart ferie. Men ja, jeg blir tydelig ferdig. Og jeg følte at det gikk ganske, ganske bra. Eller det føler jeg egentlig hver gang. Og så går det til helvete, men... Neida, sikkert. Ja, jeg må rekke bussen igjen. Nå har jeg vært hjemme. Nå skal jeg ture videre. Oi, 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 oi. Ja, vent da, folkens. Folkens, det er noe sånn seriøst galt med den tripoden min. Nå skal jeg filme, og så får jeg begge disse to av. Nå er det bare en igjen. Vent da. Den greia er ikke trygg. Uansett, jeg har vært hjemme nå. Nå skal jeg ta oss og kjøre ned til Emil Saglund. For å filme en FIFA-video med han. Så det kan bli interessant da. Så... ja, vi skal ta oss turen ned dit. Hallo. Hva faen? Folkens, der er jeg sett opp etter selveste Saglund. Ikke helt, jeg har ikke satt opp til det enda. Ja. Er det fordi det har vært hos faren din? Hæ? Er det fordi det har vært hos faren din? Ja. Skjønner, skjønner. Og så har jeg vært... Er det her for noe? En lampe. Ja. Det er mitt gamle lys-setup. Nei. Jo. Ha, kjært. Det er throwback, ass, fy faen, sånn da. Jeg husker ikke om det var i går. Nei, ikke. Jeg vet den her bare for å få vlog-content. Ja. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sånn det er ikke. Så nå sitter jeg hos Emil, som dere sa i sted, og vi sitter og ser på Johnny Boys video, og vil ha merke til en liten ting. Ok, så ser jeg nå. Wow! Johnny Boy! Oi, hva faen. Hei, altså. Sånn. Fuck deg! Nå er jeg sur på deg. Ok, nå sitter jeg og ser på en video. Var det vondt? Nei, jeg skal kjøre den, jeg skal kjøre den. Jo, det skal gjøre den. Jeg skal gjøre den. Jeg skal gjøre den. Ja, da skal jeg dra, Emil. Nei, faen. Skal du? Ja. Nei! Ha det da, ha det. Vi ses en annen dag. Ja, ha det. Ja, ha det. Hva? Vent da, du dro nettopp. Vent da, hvorfor er du på... Hvorfor er du på bussen? Skjer med deg da. Men ja, jeg snakket litt med katten min i sted, så du kan se den nå. Hei. Går det bra med deg? Åh, vil ikke bli filmet i dag da. Du, si hei.
Åh, det er så søt du. Ja. Går det bra? Jeg kunne ikke putte klippet når jeg filmet det, sånn at fra da hadde ikke en transition funktet, ikke sant? Ok, jeg må se. Nå er jeg på vei til Oslo. Og vi skal... Vi skal spise gratis Ben & Jerry's, for det er sånn der det er gratis is her, for det er sånn jubileum. Nå er vi i Oslo, vi skal ned på Ben & Jerry's og spise is. Var det god is? Ja. Jeg har ikke spons meg. Det var så tragisk, herregud Henning. Nei, en kul ful. Så hun da, bare. Hva slags is skal du ha? Åh, jeg skal ha en sånn der som heter sånn Swiss Up eller noe sånt. Det er cookie dough med Oreo. Med den der? Den er dritgod, vi spiste den is da. Emil, ikke sant den er god? Altså, du Emil. Hva da? Den der isen. Ja, Ben & Jerry's er den beste isen. Ja, men hvilken Ben & Jerry's? Ja, men den er best. Cookie dough. Jeg tok cookie dough. Ja, jeg synes cookie dough er best, bro. Det er sykt. Men jeg synes også spons meg. Best, ja. Og nærme mitt spons meg. Jeg synes det er overgående is nå. Så klein. Ikke noe close-up på meg. Kanskje sånn, kanskje sånn sjokoladekule? Ja. Ser, hva er det? Tusen takk. Hva er det for noe? Det er litt. Hæ? Er det godt? Må smake. Ok, jeg må smake. Tusen takk. Å, deilig skygge. Oi, ho. Hvor er vi nå? Ben & Jerry's. Ben & Jerry. Is! Det er så jævla mørkt. Der, ja. Sjukt, hvor mye penger du tar på her. Bruter jeg. Ja, jeg er cookie dough. Ok, på neste. Kødder du? Hva er det dere har da? Ok, på neste. Hva er det som er godt? Har det godt tid? Fish food? Helst noe med vanilje. Sjokolade. Er den god? Ja. Sikker? Ok, da stoler jeg på deg. Ok, på neste. Hei, hei. Jeg har samme. Rød? Åh, det er nydelig. Jo, det er nydelig. Ja, det er nede. Det er skje, har du en skje? Ja, jeg har fått det du gjør. Faen. Takk. Bare kom inn, du. Redda deg! Nam. Sørlis. Nam. Nam. Nei, nei, siden jeg har vært med deg hele dag. Så å si. Jævla stål. Hva er det her for noe? Oi, oi, spis den. Spis den da. Han, ikke du. Hva hadde du gjort? Hæ? Var den god? Ja. Spons meg. Please. Så nå skal han smake på creme brulee. Oi, det var en ny smak. Var den god da? Den var kjempegod. Spons meg. Ok, neste. Neste? Ja. Nei, nå må du. Oi, det var en ny smak. Nå må du. Ja, jeg sier aldri nei takk til brownie, så det er greit. Ok. Det her er da brownie. Ok, la oss lese. Det her er brownie. Det er mørk sjokolade med hasselnøtt og et eller annet. Ja. Kødde du? Det er ikke sunt for deg. Smakte ikke brownie, da. Gjorde du ikke? Var den god, da? Smakte liksom sjokolade med sånn mos. Med nøtter i. Var den god? Men det er sjokolade. Som jeg sa i sted, det er sånn sjokolade er alltid godt, så det går bra. Ok, din tur igjen. Igjen? Men jeg spiser is. Ok, skal vi... Din er sånn smelta, nei. Ja, nei, det er fordi jeg må spise sjokolade, jeg må være sånn... Ja, hva? Var den god? Ja, den var kjempegod. Ja, men spis den, så kan du sponse meg. Nå bestemme deg. Spis is.
Smaker godt. Smaker godt. Smaker godt, smaker godt. Wow. Ben & Jerry's, det skuffer ikke. Nok en gang så er dere de beste i isbransjen. Si spons meg. Spons sending. Ikke meg, jeg trenger ikke. Da ble jeg feit. Så nå spiser du sjokolade. For en ny smak. Hvem er det nå da? Nå er det den, og det her er en... jeg skal hilse fra Jenny Sofie. Caramel éclair, c'est fri. Jævla pear du er da, herregud. Se mye du da. Ok. Så hyggelig, Sofie. Sofie? Ok, nå er det neste smak. Åja. Jeg har aldri spist opp. Klart ikke å vente. Da, gjør det samme snitt da. Nå, men... Nå er det en ny smak. Gud, ass. Ok, ja, så får den smak. Ja, nå skal vi smake på den. Ja. Igjen, den smakte karamell og sjokolade. Og den var god. Oi, det var en ny smak. Det var en veldig ny smak. Det blir sånn meme. Spons meg. Det mest irriterende med å ha DSLR-kamera og mic er at du må skru den på, fordi det glemmer jeg. Der har vi... Faded! I'm so sorry, you had to listen to that. I'm so fucking sorry. Det er verdens største hund. Vi fikk ikke spist opp liksom noen ting. Det er kjempe masse. Se her nå. Det er driten igjen. Ok, giveaway på godt tryk. Det er sjokoladefolk. Ja, ikke sant. Jeg var jævlig redd på at trykken skulle treffe kameraet mitt. Det er blod, men helsikken! Ikke på å treppe! Åh! Haha, you just get pranked. Jobba! Kan man se det, tror du? Det var vann som blåste borti. Altså, greia, det blåser så jævla at det som blåser vann opp fra havet. Har du skrudd på mikken da? Ja, klart ikke på den som der. Jeg håper ikke da. Flokkonte! Ja! Fortsett! Det kan du titte litt sånn skikkelig fikk, så hadde du bare vært... Here's the recent weather! Oh my god! Hashtag clickbait! Adventure! I vinden! Hvorfor har du ikke sett Adventure med Emma? Jeg hadde en serie som het På eventyr. Nei, feil. Jeg vet ikke hvor mye dere hører av meg egentlig når det er blåser så jævlig. Jeg har ikke noen der katt. Det er ikke rart det blåser vann, da. Åh, ja, det er det. Nei! Helena! Hei! Det blåser bort. Ja! Åh, det blåser mot helvete vann! Herlig. Så det bra ut? Tenk at jeg har aldri vært på den her før. Aldri. Jeg tar den liksom hver eneste uke, så mange ganger. Bli med! Ja, du må gjerne ta denne i dag. Nei. Du skal bli med meg hjem. Nei. Kom an, bare. Ja, kom an. Vi går. Nei. Ja. Nå må du komme deg. Nå går det noen 2 minutter, så nå må du komme deg på. Ja, jeg må løpe. Løp! Jeg må løpe i motvind. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Da må jeg altså få en klem, da. Ha det. Selvfølgelig må jeg få det. Hei, ha det. Oi, ha det. Målet blir det. Oi. Ha det, Horgens, ha det. Ha det. Ok, det står man å se på oss. Ha det. Ha det. Ha det. Faen, jeg er dritbra. Nei. Nei. Ja, this is my new girl. Ja. Faen, da. So many friends. Ha det, da. Ha det. Takk til sammen. Ja, takk til sammen. Ha det.
Det er bra, Astrid! Hei, magen min er ikke et tog! Ah! Nailed it! Ikke du søt, da? Jeg vet. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Ja, spons meg. Han er skulle stoppe sånn. Han er. Jeg skader hula som vanlig. Se. Hæ? Jeg er så kul. Hei, fremtidlending! Men hei! Hva skjer? Nei, jeg vet ikke så mye, ass. Jeg skal ta oss enden vloggen. Ja, den er enden, da. Ja. Enden? Jeg skal enden. Ja, med enden. Ja. Ja, folkens. Jeg skal ta oss enden dagens vlogg. Jeg hopper litt nå. Det var jo en litt sånn annerledes dag, for jeg hadde som hadde tentamen, og så tok vi en spontan tur til Oslo, men det var en koselig dag. Så hvis dere likte dagen min, så ta oss regnet en tommel opp. Og hvis dere ikke likte den, så det er så pyr om dere har lagt en tommel opp, da. Så kan jeg fortelle meg hvorfor dere ikke likte den for, så jeg kan forbedre meg til neste vlog. Uansett, tusen hjertelig takk for at dere så på denne vlog. Vi ses igjen allerede i morgen, klokken 15.00. Og frem til da. High five! Da, må ta den her. High five!